Ok, da tror jeg at jeg er klar. Vi prøver oss. Hva er det du egentlig gjør da? Feiten. Hei, du er feit. Whoop! Og du drepte meg. Memorization buzz. På en måte. Gotcha. Hva skal du gjøre nå? Ok, så tar du hodet ditt. Ok. Først, hva var det først da? Venstre først. Du har to ting å huske på, så klarer du å glemme det. Åh, du har svattes. Du er en rocker! Nei og nei! Stå i midten. Stå i midten. Stå i midten. Stå i midten. Sånn. Så tett inntil flammen som mulig. Sånn, sånn. Venstre, høyre. Og så slår du venstre, og da skal du hoppe over. Hopp. Og så er det huet. Ok. Sweet! Kjedelig boss, egentlig. Veldig kjedelig i forhold til de andre. Det er den eneste bossen hittil som er bare ren husking. Det passer deg for det. Nei! Nei! Han smashtet huet sitt, det var det han gjorde. Åh, husking. Venstre. Nei! Nei! Åh! Pokkeren! Ok. Hopp! Herregud! Sånn. Begynner å gå litt lei bossen her, kjenner jeg. Slå hodet ditt i midten. Bam! Og så brøler du så det kommer ned ting. Kan du brøle, har du sett? Takk skal du ha. Nei! Dette er ned ting. Nå spørs du om dette går. Jeg tror ikke du kommer deg nok i midten her. Jo da, det går. Det går fint. Venstre, høyre, venstre, høyre. Og så slår du, tror jeg. Nei! Å herregud, går det her? Å herregud! Å ja! Å gud av meg! Ja, det gikk. Det gikk. Det der er så nervebyrende. Det er helt latterlig. Å, herregud. Oi. I have arisen. I am the fetus you never dreamed of. Banken, mitt boy, banken! Kom igjen, slå, slå, slå! Bam, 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 bam! Slå den! Ok. Å. Oi. Plot twist! Åh, fikk jeg litt på twist. Det er Finn! Det er Finn! Det er Finn! Oi! Ok, ja, da... Åh, Finn får gjennomgå hardt i det spillet her, altså. Herregud. Åh. My heart goes out to you, my main man Finn. Main man Finn. Biao, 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 wow, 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 wow. Nei, men... Ok, jeg tror at vi med en gang bare sier oss ferdig med den der A-plus-greia. Jeg gidder ikke å få A-plus på det her. Nei, det driter jeg i. Dette her er ikke noe vits. Dette her er alt for vanskelig for meg. Herregud, den der timingen er grusom. Den er jo helt lattelig. Altså... Nei. Ja da. Oi! Warp zone, warp zone, vær snill, vær snill. Yes! Ikke noe problem, se nå. Hopp! Hopper en gang til, ikke noe stress. Ikke noe stress. Vi hopper en gang til, ikke noe stress. Vi hopper en gang til, ikke noe stress. Vi hopper gjennom her, ikke noe stress. Vi hopper gjennom her, ikke noe stress. Vi hopper opp sånn, ikke noe stress. Opp sånn, ikke noe stress. Ut sånn, ikke noe stress. Hopper over her, ikke noe stress. Opp her, opp her. Opp her, ikke noe stress. Over her, ikke noe stress. Opp her, over her, sånn. Boop! Ikke noe stress. Hvorfor? Ok, der er nøkkel. Ok, ikke noe stress, ikke noe stress. Vi hopper bare ned. Ikke noe stress. Vi hopper over. Ikke noe stress. Over. Ikke noe stress. Over. Ikke noe stress. Ser du? Der er vi nøkkelen. Nå er det åpent. Over. Ikke noe stress. Over. Ikke noe... Nei! Åh, det funket jo ganske lenge da. Dette er morsomt. Nå koser vi oss. Nå har vi det fint sammen. Åh, herregud. Du og jeg, Meat Boy. Du og jeg. Ok, hei. Det er Mattis her. Greia nå er at jeg ble støkk på ett område i 58 minutter og 13 sekunder. Det
skal dere slippe å se på. Men jeg insisterte på å fullføre det stadiet her, så da har jeg speeda det opp noe kraftig, så det er det dere får se nå, med veldig fin musikk til. Yeah! Ok, kjør. Ok, jeg er ferdig. Jeg gir ikke mer. Ferdig. Jeg gir ikke mer.